Herren Jesus hjelper meg ved Jesus som jeg vil ta oss om i det. Det ikke så lett. Det nok så vikvant. Og kanskje av øynhått ivasamt, omdølt. Og la meg kanskje si at jeg ikke så bombastisk og uisen her. Det som jeg får ta så altså ikke så knivskarst avgjørter, men jeg har min sannføring. Jeg husker om Jesu anda. Jesus kom i likame. God kom, manifesterer seg i likame. Og Jesus kom, han ikke andre likam, som han offrer i. Og menneskens litt likam, han kunne ete og alt, han kunne nærsta vi han. Han også under sal. Gjerninger Apostlarna 2, i kapittel 2 stendet tverrfyrir hans sal, at hun var ikke etterlaten i helvete. Og ta vidt av hvert her til et rommet, til her nere han får. Han var ikke i elden, men han var i paradis og vittne for anden som var i fangslet. Jesus hei likam, Jesus hei sal. Jesus var fullvis god og fullvis mævur. Jeg trykker tog at som mævur hei han likam, sal og mannligan anda som ikke turvelige nøytest å være heila i anden og i fyrir seg totalt, men at han som mævur hei mannligan anda som han fikk, ta i han var giten, og ta i han føttest. Men, hør meg nå, men at den mannlige anden ikke som så en evig øynd av trøyøyndene, men som en pastor av Jesus. Men at han mannlige anden var bare som så til steder fra da han kom inn til han døye. Og at da han røys opp etter. Da røys han opp og i øynen dørder gjør den liggende. Som vi leser om i 4:15, jeg vil lese om det finnes et himmelslikam, himmelslikam, og det finnes jæreslikam. Det finnes et naturligt likam, og det finnes et andligt likam. Så at det himmelska likam et andligt likam, som vi sutja, at han av Jesus var risen opp, at det er et andligt likam, men det er ikke ande. Du tar hilse sutja en anda, han kom inn, tar hilse sutja en anda, men han bedar næsta av seg, og tar det ikke vil trykva, så ber han da djeva seg også eta, og så åt han. Men så kvarv han atter utvare action. Så at og til et andelig likam, det vil si at det andlige likam ande og kjøtt samfelt. Det han sier, nemme vi med, at jeg ikke øyn ande. Han var ikke øyn ande, men han var andelig likam. Andelig likam. Men det vil si at det andlige likam kjøtt og ande og i øyne nødgjare og i øyn, kan man si. En nødgjare samansetting durdargjørst. Durdargjørst og hildi av løyvi av Guds durd. Og så trykker vi tog i øysene at det himmelska likame ikke som det jæreska. Det jæreska døyligst i troi, ande, sval og likam. Så at vi leser om i oppenberingen om svalen under altaren. Hva er svaler under altaren? Det leser vi i oppenberingen 6:9. Hva er svaler under altaren?
under altaren, det som tar gamtar her, det bøy etter omkron. Og så leser vi i Hebreerbrevet 12:23 om andanar av tøymen som gjør det fullkomner. Andanar, og det lukka som det som egla i okkon, som fer undan okkon og alt det her. Hvor saler her og andar her, hver likamen tjadamen? Tjadamen som ikke hava finnes ut opprørsna likamen, jamen det ligger i hjørnet. Og hva skal henta ta i skulle ryse opp? De skulle ryse opp samstundet så vidt. Vi skulle alle ryse opp sammen. Ta i bortrisken verer. Så skulle grævnar åpnast. Til å si at de som ferdig undan, de kommer vi Jesus og nyer. Men ikke i opprørsna likame. Den øynaste som i himmelen og nå og i opprørsna likame, det er Jesus. De som ferdig undan. Her ligger salen her i boja, men andaner i himmelen og i en sælare støv her. De som ferdig til himmels er her og i andanen. Men Jesus her og i dordagjørten likame. Men ta i Jesus kommer nyer, ta vi opprørsnen, og ta det ande og sval, at øynast vi tar opprørsnen likam, og en nødgjær union kan man kalla det. En nødgjær konsistense, som en konsistensur av til himmelska likame noen, som ørvus i enta jæriska likame. Så sånn suttje er på at her, at Jesus, da han kom, heie ein mannligan anda, og en sal, som ikke, tror øynden fergen sånn halvt anden. Det er ikke sånn at vi får si at Jesus ande, sal og likam. Nei, det var han bare men han var med å gjøre. Sørst du. Til at han var deier og opprisen, ta var han ørvise. Ta hei han finnes så dørda gjør det likam, og ta ørvise. Til et jæres likam, og til et himmens likam. Du kjente det han ikke. Ta var han, ta hukte inn i grøvene, han la ikke her. Ta var han var opprisen. Og ta der så han, ta kjente det han ikke atter, ikke for han har brått i brei og sånt, ta tjekket opp for dem at det var han. Det vil si at åt eller annet vi ens her iverbrei var brøtt, men det var han. Han var ikke totalt ørvise, men hvert skal vank og alt, det var alt rønt, det var som vi kunne si et pinkobaten, altså det var et pinkobat, men det vil si at vi ikke kjøkken det mannlige lov vi her gjør, vi får skal vank og sorg, og ta merker dere. Som folk som jeg ikke har sett under 15-20 år, jeg kjenner det nesten ikke atter, og ta det gong opp for meg at det det, ta øtes det. Men ta sast hva det har vært i jøkkenen. Jeg tykker at det oppristende dårdagjørende likame til som om du omkanten har haft nekka sorg, eller pøyne, eller nekka. Tog kanskje man kjenner ikke atter på henne ved. Jeg gir lett om ferdig til 4:15. Jeg får prekva der også, vi skjei skriftstøven om til at Jesus heier som mannlig anda. Det stender svart på kvitt. Fyra Korint 15. Fjørete. Til øysene likam himmenslig og likam jæreslig. Men durd tar himmenslig øyn, og durd tar jæreslig en ånder. Vissende menn har nøylig brukt onkrar skannare eller avvis kamera her, der mata streimen, og det stendur i skriften og Johannes evangelium at vi har et ljus. Og jeg trykker til ljuset okkara ande,
Ja. Og Johannes 8:4, og i hånden var liv, og livet var ljus manna. Ljus manna. Og tar matet her, og til ljuset her, tar du livet, men tar du deg, tar ikke. Det et avs ljus som kommer ut fra der. Og til ljuset var det at så ut av Jesus ombrøytest av fjallene, men ta skøynan som solen. Så jeg tar sjåan her i sin dørtar likame. Og Moses og Elia her tjånene. Men akkurat naturliga jærska likame hever òsne et ljus. Og jeg trykker tog at hadde der funnet det og tog at finnes omkring tryggvante, ansfyllt en person og måtte han imot til en avfrelstan, så det er òsne samon at han ansfyllte lyser møyr til i vyserøy. Det viser vi. Jeg også ser månen i egen av falskje. Jeg kjente en tvøybore i Reykjavik. Egentlig antlige personer. Det var alltid ljøs i grunnen. Så helt i med suttjene Aulasøk i havn, og for rennende du pikkene rikken, han ventet seg vi, og det var deg i egen. Jeg spurte han om det ikke var ofeiver. Han sier, nei, er tvøybore bror hans her. Men han var ofrelster. Men det var som å hitte deg i egene, men hitt var som han suttja loiv i egene, til han i lufsens anda. Vers 41. Til ein durd saularinnar, og en annor durd manans, og en annor durd stjatnana. Til at ein stjatna ber fra ein gjerare stjatn og durd. Såleis òsn opprøsten tar av deio. Det var såa og i forgangelig løyga, det var røst opp og i forgangelig løyga. Det var så i vannære, det var røst i durd. Det var så i vøykløyga, det var røst i kraft. Det var så et naturligt likam. Det var røst et andligt likam. Det var så et naturligt, vi tar to ut en jærska likam med liver fire god, og et vittne Jesu Kristus. Så du tut jærska liv, tut jærska likam. Til et naturligt likam, og til et andligt likam. Naturligt likam, andligt likam. Jesu oppristna likam et andligt likam, et himmels likam. Han menneskesjoner, han soner gods, men han døye, og han røys oppater. Og ta var han ørvese. Så løsner forklarer, så løsner suttje at Jesus hei vust som mævur, som mannliga anda, annars hei han ikke vært sannur mævur. Som mævur av gjør, men han levde av mævur, som mævur av gjør, hei han anda sale likam. Og i sunnen opprystna likame, trygg vi tog at det alt sveisa saman og i en nudjan konsistens til ørvise. Anda sale likam renna saman til et andligt likam. Et andligt likam. Og andligt det tog at det var hildi av løyve av Guds kraft. Det er ikke, løyve ut i andlige likam ikke i blaunen. Løyve ut i jæreska likam i blaunen. Og i andlige likam det Guds dård og kraft som heldig tog livande. Tog det et andligt likam. Vi får lese om Jesu anda. Og ja, Markus 2:8. Markus 2:8. Og vi tar sama ta Jesus varna gist og i anda søgnon, at har sålaus grunnt av innan hos seg sjálvun, sier han vi tar hvor grunnt til dessa loter og utikun sjálvun. Og gjørsen tekkar omkylda. Og i anda søgnon, in his spirit, det stender Øysten Tjøy Abdal og Viktor. Og i anda søgnon. Anda søgnon. Må det være halve anden? Kom Jesus bare og lika med oss hal, men ikke, hei han ikke en mannlig anda, var han sier anti halve anden? Nei, det er platt i å halta. Ta jeg var midt i tjonen. Jeg vet ikke, vi togene så har vi,
Hvor har vi flott med? Til at det suttje i skriftene. Og vi får lese öll 6-8 støyen her stendur, om Jesu anda. Og i anda søgnen. Ikke vi størrene. Men sagt du, ta han opplysende for en himmels, ta lese om Galaterbrevnen anda sonarsunds. Anda sonarsunds. Men hele anden bæg ande fægersins. Det han ande gods. Men han var kallar i Galaterbrevnen ande sonarsunds, ande sonarins. Det ikke tog at det hans mannlige ande som nu hele anden. Nei, det tog at han ande sonarins tog at sonaren hever gjørst til møvelet for å kunne få hele anden. Og han ande sonarins tog at han ande fægersins og sonarins. Tog at høyr og årt. Han ikke mer ande fægersins enn hva han ande sonarins. Og sonaren og i sin dørdagjørde støv og i himmelen han som døyper vi halde andan. Matteus 3:16. Han skal døypa til vi halde andan. Jesus døyper okkur vi halde andan. Tui det sånn at Jesus øysten styrer tui at djeva andan. Og han har vunnet okkur, han viser noen deia og viser noen opprøst, og viser noen blau som vaskar bort okra sinter, tui få av et halde andan. Og tui kjemmer han i djøkken Jesus. Tui vil han ha rødt kalla over ande sonarens, men han lukkast nek ande fægersins. Det ikke tui at han Jesu egne personlige ande. Når han den tredje personen i treåndene, som en personer, og i fyrir seg, men en pastor av treåndene. Markus 8:12. Markus 8:12. Og han soffa i djupliane og i sunnen anda, and he sighed deeply in his spirit. Det ikke tog at hans andadrottur var tungur. Når han soffa i andan, in the spirit, ikke his breath, eller noe døyligt. Han soffa i djuplia og i andasunnen, og sier, altså han var dæpur, og han i sorg i andan, tog soffa i andan, det var noe andalit, men det var i anda hansara. Lukas 2:40. Om Jesu oppvokst, da han begynner å veksa til, så stendur. Og badene vaks, og vær størst, og i anda. Fylter vi visdømme, og Guds nøye være pja honom, størst og i anda, vi lytlna. For en anda, det lukka som hans forstand bæra, hans syka, nei, det stendur anda. Ikke sal, men anda. Hva en anda? Hans anda. Hans egne mannlige ande byrja styrkjast og veksa som mæver. Sagt Jesus var sannur mæver, det må vi suttja. Og vi må vite hva mæver til ande, sal og likam. Jesus kom som sannur mæver. Men han som kom sonur Guds og menneskesoneren. Og som må forklare at det et gjerreslikam og til et andligt likam. Og her konsistensen ørvelse. Her konsistensen ørvelse. Halleluja. Lukas 21. Konsistensen til seg samansettingen. Lukas 21. Og i tøyma fegnaist Jesus og i anda. He rejoiced in spirit, and said, han fegnaist og i anda, hver en anda, heile andan, ja, det stender ikke i andan vi stavren av, og i anda,
Det er altså ui tog som ande. Hva er en anda? Sønnen anda. Kan det være òsne høyla andan og glede i høyla i andan, så alt det her, det kan det òsne være. Men det stender altså i anda. Og vi har langt etableret til at han gjør det imist ui sønnen anda. Ui sønnen anda. Vi får av ågjere. Lukas 43. Lukas 43 til 46. Nei, 23, omkylda. Lukas 23, 46. Og ta Jesus hei røpt vi herrar rødd, sier han, fægir, inn i tunnar hendur, lyti jeg opp anda moin. Og, hevande sva sagt, gav han opp andan. Hva anda? Han gav opp andan. Han anda i sin lufsanda ut. Vi til at han døye. Så er det, lett å lukka nevna til at hekka til vi at hetta vi anda. God er ande. Heile anden er ande. Og vi leser om det, og i 1. Johannes brev 4:13, at han vil givi okkun av sønnen anda. Lett å lese det, lukka. 1. Johannes 4:13. Her er vita vid at vi dvøljast i honom, og han i okkun, av til at han vil givi okkun av sønnen anda. Heile anden er øyn, hvordan kan han gjeva okkun av sønnen anda? Det er at livande gjør okkun og tilføra oss av sønnen anda. Men oss til hev tryggvande folk, heile anden bor i tømmen öllun. Men tar oss livande gjørt andalega, og god til givet tøymon av sønnen anda. Det er akkurat som du hever en kanno av vattnet, og du hever nokre gløstandard her, du køyrer ned ut i öll, og så hever du tilførst loiv, eller, ja, jeg sier loiv til at Heilig anden er lufsens ande, og han gjør opp en loiv, va? Men så kan du døyla til ut, men det er det samme vattnet. Men til er likevel ikke det. Til er likevel ikke holdt det som hendte, tykker vi. Jeg tykker virkelig at Jesus hei i søgn anda. Annars er skriften ikke sagt det. Ui tunnar hendur lyti opp anda moin. Ikke andan. Eller nu gjør vi fram her andan. Nei, anda moin. En og en affær, anda moin. Og så gjør han opp andan. Hva en anda? Hans er egna lufsanda. Lufsanda. Som mævur, til han var sannur mævur. Og mævur er andesalig likan. Jeg har ikke her sagt, og det har vi langt sagt avur, jeg har langt sagt det før, nu, altså i hesten praten her, at Jesu ande som mævur er ikke en annar pastor av tru øyndene. Nei, det er en pastor av Jesus. Som mævur gjør hei han likam, han hei sal. Hvor skulle han bare haft 2 pastor? Nei, han hei som 3 pastor. Det så ikke atter. Jeg har flest lyst i alt den. At han hei søgn anda. Søgn anda. Og vi tar langt å etablere og skilt og se at det skal likam er øvrig enn det andlige likam. Og det er det øysten til okkun. Og så tar vi som ferden undan, her er salen her, og det er i himmelen, i ande, det er som andar her, som ferden undan okkun, men det er likam på i enn hjørne. Men det skal alt renna saman til et durdargjørst likam, og et himminst likam, som verer lika som Jesu likam. Ikke lika i durd. Han kommer at skoina, vi leser om det i oppenberingen at staveren har ikke bruk for saulen, til at god og lampe er ljós hansara. Så Jesus og fægeren er til ljós som lyser opp atlan bøyen Nødja Jerusalem. Ikke vit.
Tog skriver han om at her i 4:15 at ein dord dord saularen en annan dord mannans og så stjärnarna. Her trykker vi verja tog at han samanberingen her. Ikke til at god saulen eller nekka tøylukt, men han samanberingen lykka som vi suttja dessa stjärnar pickle little glampande ljus i himlen og så kommer saulen og så kommer mannen. At saulen og mannen som god feir og Jesus, og vi som så little stjärnar og i samanbordet. Det vil si i himmelen, na? Jeg tror at han samanberingen finnes her, tog tåser han om saulene og mannen og stjärnar. Trykker vi. Ja, men det kommer så snart ut, han samanberingen bor her, ja? Ja. Så at Markus 2:8, Markus 8:12, Lukas 2:4, Lukas 2:21, og Lukas 3:26, her stender tverrferer. Inn i hendertøyner lydde opp andan mun, og så stender det han gav opp andan. Så her 5 og 6. Og nu får jeg lese nummer 6. Og Bibelen sier selv at hver søk skal standa først vid munnen av 2 eller 3 vittnen. Her har vi givet av 6 gave. Du har 6 vittner i Guds åre om Jesu anda. Så kan du kalla meg en fastlærer alt hva du vil. Men som sagt, det ikke nekka som er ferdig henders iver, eller sluttet samfunnet iver. Jeg halde heter ekvilja, heter ein av dem djup og vi kan säga lönt och loten, men det är inte mer lönt än det att du kan skilja det hvis du får läsa synd. Och inte bara gänga huxa och filosofera och läsa teologiböcker och läsa kan man handmöjna. Vad säger Guds ord? Jag har inte vittnat till någon teolog, jag har inte teolog lise. Jag lägger inte ut vad teologarna säger, jag lägger bara ut vad Guds ord säger. Det trumfar ein teolog. Bæði Calvin og Luther og allar hinnar. Lukas 11:33. Nei, Johannes 11:33. Johannes 11:33. Ta Jesus tog sa henne gråtande, og jødarna østne gråtande, som kom vi henne, venaist han i andan og var rørtur. Og i andan, ikkje i hjertan, eller sykene, eller salene, og i andan stendur. Hva er en anda? Og allar dessa ferina stendur da vi luttluna, og det Jesu, det vil tåse om pura naturliga, pura svart bak kvitt av strikene. Det ikke middellinjen der, det A-linjene, og i Guds åre. Tåsar om Jesu anda, som menneskesåneren og såner Guds. Han såner Guds til hele anden gatan, og i løymerne av Mario. Og her kom han den, hva kallas det? Hyperstatic union, eller et annet. Han unionen her, samanrenningen av ta i god, tog oss i holdt. Og Jesus var med over akkurat som vit. Sart du. Jack under som kår som vit. Men sikrei. Og vann atur til som fyrir Adam miste. Til han ble frost av lykka som han, og han sikrei. Og så offrar han seg for jokken. Men hans blå var Guds blå. Og god verilig hans fægir. Altså verilige. Tog han sånne Guds. Tog kan han verilig kallast her. Men han en evig personer. Men i himmelen så vi ikke god fægir og god son, og så Jesus som likam, sal og ante. Så hadde du haft god fægir, god soner og likam, så alt og annet, så det vil 5 parter. Her ikke 5 parter. Her tror ikke parter. Men Jesus, da han kommer inn og lever som medvare gjør, så hever han like om sal.
Det måste vi gänga. Hvor skulle han så ikke haft anda øysene? Ja, men det er han sjåvand. Ja, hva hendte så vi hans livsanda? Han får uren til han døye, og hele anden tåg han, og hans sal. Fyra Petrus brev 3:19. Vi kvarjon han får. Han får. Hvor får? Jesus får. Hva får? Ikke likane. Det vil si salen og anden. Salen får nye til helvetes, eller til det rom her. Det sier gjerningarapostlarna 2. Tverrfyrir her. Vi kan lese det også nu. Og anden, hans ande for øysene. Ur. Han anda i andan ur. Og hele anden tåg han. Det vil si Jesu innere menneske. Som omgang til døye. Lika med døye. Og vi hele anden fauran, hele anden tåg han, førde han i her, du vet. Og her prætiker han, og så røys han oppatter. Og tar røys oppatter. Tar røys han opp, vet du, som han opprystende. Som ørvis enn det jæriska lika. Han hei et jæris lika. Ta han kom som mever som var han under somme kåren som vid. Men allikevel sånne gods. Av sånne. Halleluja. Gjerninger apostlarna 2. 22. Jeg tror at du vil ikke etterlete mine sal i helvete. Mine sal, Jesus sier det her. Det stendig profeterer i salmen om han, men her stendig det. Og jeg heldur vil du tillete hinnen høylega tøynen at suttja råt. At han ser sal. Og vers 31. Han suttja han dette framan undan, taler om opprørsten Krist, at hans sal var ikke etterlete i helvete, og jeg heldur så hans kjøtt råt. Jesus sier kjøtt, han er i sal. Og i dag sier skjeifer at han er just i anda. Så fata i jøgnen tøyt tjukka høytgave, kom. Bakte for Guds åre. Ikke møyne møyningen. Guds åpenbæra i åre. Vi kunne si som det stender i Deuteronomion 20, hinner åpenbæra loter i okkar og badna okkar alltid. Men hinner løgnte loter i herrans. Hette ikke løgnte loter. Og at det er så gjøtt, at det kan man omgående vite. Jo, du kan ikke vite det. Du vil bare ikke lese nok. Bløvene var en sannere bibeltrykkvande kom. Ja, hva sier Calvin? Og hva sier Luther? Og hva sier han? Lett det kun spyrja 20 teologer, lett hør stemme om det. Guds ord trumfar der atler. Om det er så atler 20 stemmer av det, Jesus sier ikke andan, han er høylig andan. Guds ord sier det, at han er andan. Ja, så skal du, hvordan skiljer vi dette? Hvordan skal dette så skiljes? Ja, så først det er en tvær lenkas passeriturer og huksar, og kommer hjem og løyter og skriver og huksar om at det er en tvær der. Inntil du sørst, ja, så snart det. Så du klarer det tossa. Ta i sælja ta i god sida at nå er du klarer det tossa. Ikke snakke om at du hever en tvær pastorer som du stålar på, en i North Carolina og en i Danmark. Du skriver dem en teltepost, vi som spør ikke noen, og du først tar svær. Og tar sier det er det samme som du varst. Jesus kom som sannur mevor, og sannur mevor er som trodde partaner, men at det er her som måneden her vi opprøsten og dårdagjeringen og alt det, det gjør skal like med det himmel skal like med til ørvelse. Her hender det ikke her. Det som er dårlig til tro jeg gjør, det renner sammen i en nødvendig konsistens. Så har vi ikke dårlig tro i øynene, sånn 5, 6, 6 parter. Når hun stadigvæk tror ikke personer, feiren, soneren og halvtjanten. Grått nok. Ja. At det er nesten til, altså nå er vi kort, hvis det ikke var fer, at det er nesten kommet til kjøkkenen, at det er bare til. Man kunne tukt på det,
Men hetta vi anda, det stender her i 4:6, men han som sambunden herran ein ande. Her er ting vi en andligare union, en andligare øyning, at ta i ande renner sammen vi anda, ta det som vatten til vorst. Men allikevel, det en øynløyge til at her samfunnet, ikke skillnader. Men vi som ikke trykker på øyne frelster, frelster, vi vet at du kan avnokta det høyla og høyla anden trekja seg fra der. Og du blir andlige deir. Ja, du blir en andlige deir, kan du så lukast atter? Ja, du kan vende atter. Du kan vende atter. Kan man så være andlige deir og bli andlige livande, bli andlige deir atter, og bli andlige livande atter? Ja, det kan man. Så langt som man og hesten her i jæreska løyvnen. Du blir andliga livande vi høyra og trykva evangelium og jott og tekka mot Jesu. Andliga livande. Men du kan frasida der til vi at avnokta alt. Og færa utatur og bliva færa som en tving kvøya utatur og velta der i maulene. Og til søytni endi vil verja enn byrjanen. At han sutja til papsar ikke. Det der blinter. Det er jo ikke fullvis, men det blinter er som en økken her som tykker læra etter munnen tykker i færne avspår. Færne av spåren. Vi tar ikke av til Guds ord sier til at jeg var øyne for livande. For er det noen testenter? Jeg var øyne for livande. Man er for å finne til. Ja, Romsje er sjående. Romsje er nutjo, til at jeg var livande utan launa, øyna fyr. Men ta i boje kom, livna i sind vi attur, og døye. Og boje som var fyrskipat til lufs, fann jeg at være et deia. Hatt ganske ikke det beste at lysa det her. Men vi sutja da i öllum føren til Jakob. Jakob 5, 19-20. Brøver i herran. Om man så skriver til jøtar etla høytningakristen, så er han ikke mittlingaver, Angen skillnavar mittlingar i mittel nokkon. Vi var öll frelst. Vi gleder bådskap Jesus Kristus. Det er angen moner. Skammast ikke vi gleder bådskap Kristus, til han kraft gods til frelso for kvant han som tror, for jøtan fyrst, og æsne for grikkan. Sluttbrott. Brøver, nekkar av tikkun færre skøyver fra sannleikanon, og øyn omvender han, let han vita at han som omvender syndaran fra vilfæringen av hans vegi, skal frelsa øyna sal fra deia, og skal fjalla fjald av synden. Frelsa øyna sal fra deia, han er vilfære. Og han er synd sast. Men færen han innatur rattan ved innatur til røtte trunna. Han er færen skøyur fra sannløkan, og han er færen tryggva falslære og liken. Bjargar han innatur, så bjargar han en syndare. Ikke en høyland Guds baten, en syndare. Fra vilfæringen av hans vegi, og han skal frelsa en sal fra deia. Det er så ut i støvne, så var han under deia, og han hei døy avia. Men vet at han kommer innatur, så kan han liva. Og han skal fjalla en fjall av synden. Det er altså at der sutjas nu, man kommer inn at så blir det at fjaldar. Så det er ikke alt bare automatisk. I øyne frelster har vi kæren, og nå kan alt gjøre det samme. Det passer ikke. Ja. Halleluja.
Åpenberingen 6:9. Og da han lærte opp et 5. innsikle, så under altaren salen nær til tøymen som var vigner for Guds år, og for vittnesborden som der hildt. Så under altaren salen nær. Hva er saler under altaren? Det var gønt der her. Hva bor jeg der etter? Jeg trygg ved tog, at her bor jeg etter tog, etter opprørsnare nær måtene. Ta for at salen er ut her, ta kommer andan liv i Jesus, og ta hendene ikke her, likamne rus opp, grevene er åpnast, og ta kommer salen og andan inn i likamne her, og ta er det ikke langt sal, likamsal og andesal likam, ta er det et opprørsnare likam. Et andligt likam. Det jæriska likam er ikke et andligt likam. Det er et jærist likam som hever anda og sal. Og Hebreerbrev 4:12 sier at Guds år kvassar nekka tveja svør det smøyr det vil jøkn og skil sunter anda og sal og liremerk. Liremerk er likamet. Skilda sunt, det kan skilja sunter. Men ta opprystna likam til et andligt likam. Det er ikke ande. Jesus sier det til jeg taler også gangen til. Ja. Lukas. Lukas. Da hildes du suttja en anda, jeg hikk Lukas 24, fra 36, og som tar såleis tala og stau Jesus sjálfur uttala mittu og sier vi tar fri over i etikon. Men tar våre eggveier og rastlo slittner og hildu at tar det å se en anda. Og han sier vi tar hvor er sitt eureggveier og hvor ruser opp hoksan utikra hjørstum. Skoj om munar hender og munar føtter, at det er sjálfur. Han fer med og suttje at en ande hever ikke kjøttebøyen. Det vil si at han fer med og suttje til at jeg har kjøttebøyen, og en ande hever jo ikke kjøttebøyen. Det vil si at det hilser suttje en ande, og han prekvei til at han ikke var en ande. Så det andlige likam er ikke en ande. Men det er ikke gjerrist. Og det er ikke en ande. Det er likam og ande. Men det er ikke ande. Det vil si at det er ikke bare ande. Det er likam og ande. Og jeg er nødgjære. Jeg var nødgjens leie til han sier det her i 4:15. Til er et gjerrist likam, til er et ande. Han samarbeid. Han sier det er ikke løyka. Til er hetta og til er hatta. Og det er så og så og så, og ruser opp så og så. Så det er en annen sammansetting. Og etter vi søker til åpenberingen, salen er her, og vi søker til at Hebreerbrevet 12 tåsar i vers 23. Til eal savnaien og kyrkjuhinna frumbornu, som skrivair i himne, og til Guds dømara allra, og til andanna av rattvusen mannun, gjørdir fullkomner. Tar vi koma til Sion fjallet, og koma til Guds, så alt det her. Men her andaner av tøymon, av rattvusen mannun som gjørdir fullkomner. Andaner. Ja, men skulle de bare være til høyla i himmelen bare evet bare andar? Skulle det ikke være lykka som Jesus? Jo, vi skulle være lykka som Jesus. Vi skulle være i en samberlig og likame som Jesus. Du skilur hva det mener vi tar i sig samberlig, det vil si kan samarbeidast vi. Sambæren. Første Johannes brev 3:2, hot elskavo.
Nu vi sinner Guds, og det bestest ikke enn hva vi skulle være. Vi sinner Guds. Nu, her gjør. Vi ikke se enn, det ikke ordentlig åpenbære, det ikke best hva vi skulle være, hva vi skulle blive. Lå gjør det til. Men vi vet at da han skal bestast, da Jesus kommer etter, skulle vi være løyker hånden. Til vi skulle søtje han som han Hvordan han? Han ute i himmelska likamen. Opprysnerlig. Han langer isen opp. Og han kommer etter så. Og da han kommer, så skulle vi ruse opp. Eller at deg skulle ruse opp. Og vi som etter skulle sammen med Tøym være rikt opp til Herrens, til fundar vi Herren og skudgen. Lett meg lese det. 4 test, 4. 13. Men jeg vil ikke haft tykken av være avvidande brøver, vi vujande Tøym som sova, at det sikker ikke enn til en så som unga vevn hava. Til om vi trykker at Jesus døy og røys atter, om vi trykker at Jesus døy og røys atter, enn ta så tøyrøysten som sova i Jesus, vil God føre vi hånden. Jesus døy og røys atter. De som nu sova i Jesus, de vil God føre vi hånden. Hvordan? Ikke føre vi hånden ta han kommer nye, men ta han kommer nye til skudgene, så ryser de opp og ta ombrøtes de, og så det løyk hånden herifra. Så hender Brittlevs kvaldmål til Lamsins, og så stod at når det så begynner tusener og gjør. Her som vi i opprøsene like med, han som Jesus som kan være norske vi. Det vil si at å gjøre i tusener og ganger vi ikke rundt som andar her, som han ikke ser. Men hvis vi vil rømme og fære knappt, nei, jeg hadde fære en tur ut til Amerika, så fære vi bare. Nei, jeg hadde fære ut, vi pjør ikke litt, vi pjør ikke lette opp en gang, vi fære bare tjøkken veggen. Og så fære vi bare her og her. Jeg hadde fære en tur til Jerusalem og prate med Jesus, så det bare, så det ferdig. Allikevel det jo likame. Så fantastisk verda. Og det kommer at, og så at det kommer avløyken også. Det det som Bibelen lærer. En bibeltrykkvante. Flenn to bare spotta. Tomt her. Enda så tøyrøsten som sover i Jesus, så vil God føre vi honom. Så sier han, så grøyer han da ut morgen grønlige. Til dette sier vi tikkum vi år i Herrens, at vi som av løyve, og være verande fram et komme Herrens, skulle ikke komme fyrre enn tøyr som sova. Til Herren sjálfur skal stuja nyer fra himne, vi øynon raupe, vi rødd høvesångelsins, og vi lurer Guds, og til deg og i Kristus skulle rysa fyrst. Ta han kommer nyer, så rysa til deg og i Kristus. Det rysa fyrst. Hette opprørsen likamsins. Skulle rysa fyrst. Så skulle vi som av løyve og etter, være rikt opp saman vid tøymon. Og i skudgenom. Ta Jesus som nyer, ta fyrra vid opp, og vi møte honom i skudgenom. Og møte herranen i luftene. Og så skulle vi vera tja herranen. Hvers vegna trøste hver annan vi hesen åren. Hatt trøstanar Michael år. Trøstanar som år. Dord som år. 4 Korinth 15, 1,3. Så jeg kun gjøre tikkene løgndar dem. Vi skulle ikke alle sova, men vi skulle alle være ombrøyter. Ombrøyter. Hvordan da? Jo, det er forgangelige ivrig ut til overgangelige. Det gjerne skal ligge med ivrig til himmelen skal ligge med. Det gjerne skal ligge med til det andlige ligge med. Andligt likam. Som ikke ande, men det lika til likam øysene. Det øyder andligt likam. Tog at det er himmelst. Og det er andligt, men det er også fysisk. Det kan ete, fysisk av mat. Vi skulle være lykke Jesus, tar vi oss opp. Men han kommer bare av.
Det er mest ikke til vi er nekka godommelig nekka som helst, i behøver ikke, vi kommer alltid til å tilbe han, og han er og alltid god, og ta være vidt omgang til. Vi skulle være ombrøyter, og gjerne vi brakte, og gjerne en egna blunche, vi er trøsta lursljau, til at luren skal jaua, og hinner deg jo skulle være røster, og forgangelier, og vi skulle være ombrøyter. Ombrøyter. Halleluja. Jobb profeterer at det her. Jobb 14:14. Om en mever dodge, skal han liva attur, atlar deanar av mun i asette tog ville boja, til mun brøyting komme. Atlar deanar av mun i asette tog ville boja, til mun brøyting komme. Ja, hon kommer. Hon kommer røysen for jobb. Han skal røysen røyse opp. Kanska det til deg i Gamla testamentet som Jesus tog vissar, kanska det til langt kladd sitt himmelska likan, så du, hatt ting som ikke har vi anelse for. Men om Jesus har anda, vi luttelna, en mannlig lufsanda, det har vi anelse for. Det har gått så langt sagt mer. Ikke tveimstøven, ikke trimon, men ikke ei. Som har lukket folk av Calvin, Luther og whatever, John MacArthur skriver. Et lag for annar du kan nevna Adam. Jeg bytter godsord. Og tar man bytter av godsord, så det til hvordan dette nå? Hvordan skal det skiljast? Hvordan skal det skiljast? Det kan skiljast rett. Og somme ting så, ok, som vi halde hatta, og det ikke alt av de helt viktige tingene, alt viktig. Men det er ikke akkurat lika viktig som, det er ikke akkurat lika drastisk som tar som sier at Jesus døg andalega. Og tog av seg, og fikk syndja natter, og ble gjørt til en demon, og måtte så endur føast i helvete, og brent i helvete. Det er noe helt annet. Her det en annan Jesus. Men om onker ikke kan innsutja til at Jesus har som lufsanda, og at han parsten av honom var heile i anden, og Jesus kom som lika med sval, så halde jeg til at du har et problem, og du har ikke hoksa tingene i jøknun, du er ganske klaukur, men du har ikke hoksa nok, du har ikke bygge nok. Du skal lise nok. Kanskje du doven, jeg vet ikke. Jeg har også ikke vært doven. Ikke doven, nei. Trøytter, rævlig trøytter først. Du vet, jeg arbeider sånn, og hokser sånn, og ofte er det så vidt eller altså, det er simpelthen sånn at jeg vakner og blir overhøver å hoksa, så kan jeg klarne klokken 3 om natten, og ikke sånn atter, til jeg bare litt hokser. Og så kom jeg hjem fra arbeid, så må jeg sove en time, og det kan ganske bli til 2. Og så må jeg arbeide og ferdig sang, og så, jeg vet ikke, det blir sånn, det er sånn der, holter og bolter. Men jeg kører ja. Tror jeg at, jeg så godt som mennene, som jeg har hengende av vekkene, jeg tar døg alle i halvtrusjene. Jeg langt og tror halvtrus, jeg vi best og halt så, jeg har det godt. Så om jeg sløyder meg opp på døg, nær som helst, så blir det altså. Hver søren legger ut her? Ikke jeg. Nå. Ombrøyter, ja. Vi skal ombrøyter. Tror jeg at dette 4.15 natter, tror jeg trus, tror jeg at dette overgangelige må letast ui overgangelige løyka, og dette deilige må letast ui deilige løyka. Halleluja. Så tar jeg dette forgangelige skal hava lettest ui overgangelige løyka, og dette deilige skal hava lettest ui deilige løyka, ta skal det være finnes at henta framsøgnen som stendur skriva, deie oppsluka vår sigur, og deie hver brottertøyn, og grøv hver sigurtøyn. Brotter deians synden,
og styrke syndarinnar loven. Men takk være til Guds, som gjever okkur sigeren djøknun herravaran Jesus Krist. Tess vegna munir hottelskav brøver, vere tid støvfaster, avvigelier, alt og rujgelier i herrans verske, vi til at jeg vita at ikkara arbeid ikkje til åndsjes og i herran. La meg si at det er vi da jeg hoksa. Og tingene skulle genge opp. Det skal være, vi må ikke være så som tykkvante at vi ble spurt og, jeg vet ikke, om jeg hoksa meg til her, altså, hatt måtte spille prestanar, eller prestanar, halt har lekt utanfor alt. Ikke ståla to på nekran prest. Ikke utan han en frelst. Han frelst? Ja, ok, men han bibelkønner? Ikke ståla på en prest, han vil lært tjei år teologi. Det ikke. Det ikke. Hverskje åtte landa. Tar vita ikke. Tvattla, tar djeva der psykologi og hvordan hever du det? Det bare hvordan du hever du til psyko og alt det der. Ok. Det en rattrikvande frelster medover som øysen hever lyst teologi og en prester og en gavur prester, tar finnes det for i nekker av dem. Det som jeg vil si der, til bygg to av Guds ord. Kjenda, elskada, lesta, eta. Og sutt til at Guds ord sier hett og hett og hett. Så det herfra jeg skal hugsa tingene og få de tingene jeg ganga opp. Hvordan dette nå? Og i mån til hvordan Guds ord taler. Guds ord sier dere til Jesus hei sin anda. Sin anda. Vi luttelna. Ja, så måste skilja. Og hugsa alt i jøknen. Her, her og her. Og til babsan professionelle i. At øyla alt sånt og grøyna det og gjøre talver og grafar. Til finnes ordan. Hvis det rett, hvis det sannløysen til male opp, og tekne opp, så tekna fra nu at Jesus kommer natter. Inntil ta for jeg at lesa og rettlesa og ganga turer vi holder andan og så videre. Nu er en tatt blevet hundleser. Hundren var Florida Stakalen, 13 år. Da Ivi Kortheim var 5-6, og hun begynte å halta vi øyne frambøyne og var blevet skøyv og hei ilt, og hun svev ikke vel nått, og måtte flyta seg. Kvann tøyma så hørte jeg henne affæra klær, eller drakka som, og så datt hun så tungt, og jeg var tregolv alle stedene, og jeg vakna av henne fløyre for nåttene, og så var han blevet deiv, og jeg var ikke orska ikke gengel eller nekka som helst, så at jeg hugsa om til lunge, så fører vi sår til djøralakna, og hun fikk tversprøyter. Så at, om hon i himmelen, det var jeg ikke. Som sier, du kommer til himmelen, jeg vet ikke, kanskje. Ja, altså, at jeg ikke hugsa starvis om, men suttjane her, så det å finne starten. Så det å finne starten. Det her. Halleluja. Men som sagt, det ikke nekka som skiler med fra øren som også arbeids om det her. Men så har jeg sett det. Og til det har som sagt flere for denne systen at Jesus anda ut sin livsanda. Og tog grøy er bedre fra oss her. Hva det vi? Så du vet hva det kommer fra. Jeg har ikke halet det ur min egna, du vet hva. Jeg har ikke funnet det ur min egna og på det min egna luttla høtte. Jeg har lyst til Guds åre, tjeiferir. Ikke tverfer, ikke trutjafer, men tjeiferir. Og så det hvordan skal det skiljast? Ja, jeg halde det at jeg har grøyt fra hvordan, og jeg møter det skal skiljast. Og jeg spurte 2 personer som lyt og tar høtt og ja, andre har grøyt samme svær, og hinn
vurstig til æra kjelder, hikk, tvorst. Som hugsa ikke. Som har bara at jeg lytte av handan og handan, fer og les tog bøker etter handamannen. Ja, altså, varst du ikke selv, vet? Altså, hvis du ikke varst, så måtte du kjempe der 5 meter av bøkken, og størst bøkasavn. Nei, kjemmer rett til Bibelen. Og nå må kjelda til alt. Det er det. Herren signe til kun. Amen.